Hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny utgave av Utstyrsguiden. I et par avsnitt fremover nå, så skal vi ta en nærmere kikk på diverse fiskekroker, hvordan disse er designet, hvordan en egner de, og selvfølgelig hva en bruker de til. Vi skal begynne med en kroktype som mange lurer på, hvorfor vi har, og ikke minst hvordan vi bruker, nemlig sirkelkroken. Så navnet tilsier, så er sirkelkroken en avrundet krok. Han kan være tilnærmet helt rund, eller som i dette tilfellet en såkalt semisirkel, der du har en krokstamme som er tilnærmet normal, og så har du en kraftig avrundet krokbue, gjerne med en spiss som peker ned mot krokstammen. Det finnes veldig mange varianter av sirkelkroken. Felles for de alle er at det er meningen at fisken skal svelle både krok og agn godt ned i svelget, sånn som dette her. Du gjør ikke tilslag når du fisker med sirkelkrok. Derimot så strammer du opp snøret når fisken har hatt agnet i kjeften en stund. Da vil kroken bli dratt oppover spiserøret, sånn som dette her, helt til den treffer det harde beinet oppi kjeften. Da vrir kroken seg, og kroker helt oppi kjevebeinet. Dermed vil du i de aller fleste tilfeller kroke fisken godt oppi kjeften, og ikke langt ned i innvollene. Dette er selvfølgelig en stor fordel med tanke på å få ut igjen kroken, og da spesielt hvis den driver med fang og slipp. For at sirkelkroken skal fungere optimalt, er det viktig at så mye som mulig av kroken er synlig. Det vil si at den ikke grauter på flere fileter og fyller opp hele krokgapet her med agn. Beste måten å egne på er å bruke hel eller halv agnfisk, der du har med hodet til agnfisken. Så trer du kroken framme i leppen på fisken, sånn som dette her, sånn at den blir hengende helt framme i kroken, og nesten hele sirkelen er fri. På denne måten vil du kunne kroke fisken veldig bra, selv på store dyp. Sirkelkrokene de finnes i alle størrelser, og typiske arter å bruke de etter, det er jegere som er kjent for å svelle agnet ganske kjapt, og som veldig ofte blir kroket dypt dersom du ikke bruker sirkel. Vi bruker de etter alt fra berggylter helt oppe i fjæresteinene til store skater ned på mange hundre meters dyp. Sirkelen fungerer til nesten alle typer fiske, og hvis du skulle være usikker på teorien, bli med ut og se i praksis. Det er tungt. Prøv å få den opp. Sakte, men sikkert. Nå nærmer det seg. Det er deilig å være svensk i Norge. En dag som dette? Absolutt. Den er fin. Ja, den er hissig. Den er veldig fin. Oi, oi, den er stor også. Ja, den er faktisk det. Den er veldig stor til. Åh! Fatt å sette den da. Ja, den er flott. Åh, fy faen. Yes, der satt han! Ja, hva sies? Dette var ganske så jævla gøy. Snu han nå. Sitter fint i munnen. Nydelig kroking. Yes!